Nå skal jeg vise deg tre forskjellige måter å sette inn en video i PowerPoint. Vær oppmerksom på at video tar stor plass, og PowerPoint-presentasjonen din blir da desto mye større. Vi går på skillekort «Sett inn», så går vi bort på der det står «Video», og der er det en pil nedover. Hvis vi trykker på den, så får vi opp de tre alternativene. Det første, det er å sette inn en video fra nettet. Her er det en veiviser, her ser du hvilke tjenester du kan sette inn en video fra. Jeg går kjapt ut på YouTube. Her har jeg en video som jeg har laget. Jeg trykker på knappen del, og så kopierer jeg internettadressen. Så går jeg tilbake til PowerPoint, limer inn adressen på toppen, og så trykker jeg på, etter jeg ser bildet, så trykker jeg på sett inn. Da blir det et lite bilde. Det kan jeg godt dra ut i den størrelsen jeg ønsker i forhold til avspilling. Jeg drar nå hele lysbildets størrelse. Den laster ned og buffrer seg nå fra nettet. Hvis jeg går på avspilling her, så kan jeg velge at den starter automatisk. Har av og til opplevd at det ikke skjer. La oss se hva som skjer for noe her hvis jeg går på et lysbilde. Først lysbildet foran, og så kommer videoen og jogger. Er du en lærer og skal spille inn en undervisning? Der startet den automatisk, og da spiller den av denne YouTube-videoen. La oss se på alternativ nummer to. Vi går igjen på «Sett inn video», og denne gangen så går vi på «Arkivvideoer». Og det er det samme som stokkbilder i forhold til vanlige bilder. Her ligger det masse forskjellige videoer. Du ser dette lille videoikonet som viser hva dette vises for noe. Så her finnes det masse forskjellige, unnskyld, det var ikke det jeg skulle vise. Jeg skulle vise her på videoer. Her er det mange forskjellige typer videoer du kan velge i de valgene som ligger bortover her. Så hvis vi nå da velger oss en, vi tar for eksempel denne rennende elven, trykker jeg på den. Og så velger jeg «Sett inn». Da, når du trykker på selve bildet nå, så ser du at du har fått to faner her oppe. En som heter «Videoformat». Den skal ikke bruke så veldig lang tid på. Jeg skal bare vise at du kan velge å for eksempel vise videoen i en spesiell form. Den som derimot er interessant, tenker jeg, det er den som heter «Avspilling». Her kan du for eksempel gjenta avspillingen til den stoppes, og at den automatisk starter når vi gjør det. Jeg kan også klikke her for å spille alltid i fullskjerm. Da hadde jeg ikke trengt å dra en større i forhold til den. Så hvis jeg går nå på å sette i gang dette lysbildet, så begynner denne videoen å gå, og i og med at den går i sløyfe, så kommer den til å kunne gå uendelig. Så kan jeg selvfølgelig sette tekst og bilder og alt mulig rart oppe på denne videoen, som da faktisk går i det vi kaller for en sløyfe. Så til det dere skal gjøre i denne oppgaven i lysbildet her. Det dere skal gjøre er å sette inn den filmen du akkurat har laget, og det gjør du på følgende måte. Du går på skillekort «Sett inn», vi går igjen på «Video», og da velger du denne enheten. Nå blar du deg fram til det stedet der du har laget videoen som du lagde. Jeg har min video her, trykker på den og trykker på «Sett inn». Nå blir den automatisk i skjermstørrelsen på lysbildet. Du kan trykke på play for å se på videoen. Er du en lærer og skal spille inn en video? Det jeg også vil anbefale her er at du også her går på avspilling og velger at den skal starte automatisk, spille av i full skjerm, og så velger jeg å ikke ha på å gjenta automatisk i denne sammenhengen. Så når vi kommer inn på dette lysbildet, så skal videoen automatisk begynne å spille av. Er du en lærer? Og som du så her, det gjorde den også.